For en fantastisk åpning av en landskonferanse. Perfekt for Eurovision parti nummer 1 i Norge. Åh, kjære alle sammen. Endelig så vi samlet igjen. Siden kommunevalget så det mange av dere som har vært travel med kommunestyret, byråd, fylkesting og fylkesråd. Og med medlemsverving, med kampanjer, valgkampaksjoner og veldig mye annet viktig venstrearbeid. Dere skal bare vite hvor glad jeg blir av å se den jobben som dere gjør hver eneste dag. For det vet jeg at det med på å gjøre partiet vårt enda mer klart til stortingsvalgkampen. Vi i ledelsen vi prøver jo å holde oss litt opptatt vi også. Abid har gitt ut noen bestselger, ser det ut som. Sveinung har vært med på TV-programmet Norges dummeste. Selv har jeg også prøvd meg på reality med kokkeskolen. Det kommer senere i høst. Alt for dette partiet. Men, folkens, nå det ett år igjen til stortingsvalget 2025. Og nå skal det handle om politikk. Vi går til valg på endring. Endring til det bedre. Ikke nostalgi og utdaterte løsninger. Vi går til valg på mer samarbeid i Europa, ikke isolasjon og alenegang. Vi går til valg på at Norge skal kutte sine klimagassutslipp drastisk. Ikke ignorere at klima- og naturkrisa allerede her. Og så går vi til valg på å gjøre Ukrainas kamp til vår, for at demokratiet skal seire over diktaturet. Kjære Venstre, vi går til valg på at framtiden den lysere enn fortiden, og at Norges beste dager fortsatt foran oss, ikke bak oss. At Norge skal framover! Og for å få til det, så må vi skifte ut dagens regjering. Blir det nytt flertall, så det vårt klare mål, da skal Venstre i regjering. Vedum, de har fått sjansen i nesten 4 år. Regjeringen som de leder historisk upopulær. Støre, han har fått lov til å ta regjeringsbilen ut på en tur, men nå må han snart levere den tilbake. Og det tror jeg bra, fordi Støre sikkert god til mye, altså. Men hverken bilkjøring eller styring av landet blant hans sterkeste sider. Og blant Støre og Vedums meritter så det at de har gitt næringslivet et skattesjokk. De har brukt store penger på å splitte opp fylkeskommuner. Og så har de hatt blant en av sine viktigste prosjekter å lage lensmannskontorer der politiet ikke vil ha dem. Og i en tid der prisene øker, boliglånet blir dyrere og krona blir svakere, så prioriterer altså regjeringen fortsatt å bruke milliarder på Senterpartiets utdaterte valgløfter. Så Støre og Vedum må få avløsning neste år. Men det klart, det nytter ikke å bare skifte ut de folkene som styrer. Vi må også endre politikken som føres. Og det på tide at dette landet får en regjering som løser reelle problemer. Der politikken blir grønnere og vi tar bedre vare på naturen. Der bedriftsledere slipper å få kaffen i halsen på grunn av enda en ny uforutsigbar skatteøkning, eller der gründere flagger ut i hopetall. En regjering som tar tak i fraværskrisen i skolen. En regjering som mer opptatt av å bekjempe fattigdom enn å bekjempe rikdom. Og en regjering som bidrar med det Ukraina trenger. Venstre skal ta Norge framover i usikre tider. Det vårt prosjekt. Russland rykker stadig framover i Ukraina. I Donetsk så avanserer tusenvis av russiske soldater uke etter uke. Nå står de like utenfor byen Pokrovsk. Og hvis Russland tar den, så kan den ukrainske forsvarslinja langs østfronten kollapse. Og ut fra den byen så går motorveier og togskinner som strekker seg ut gjennom hele fylket.
Og det disse som leverer ammunisjon og soldater for å stanse russerne. De livsviktige. Men hvis Russland lykkes med å ta hele byen, så vil forsyningslinjene for hele Ukrainas forsvar i øst være i stor fare. Ukraina står foran en svært tøff vinter. Fordi Russland har systematisk ødelagt det ukrainske kraftnettet og rammet millioner av ukrainere. Heltemodige ukrainere offrer livet sitt hver eneste dag for å verne om sitt eget land. Men de trenger mer støtte fra sine allierte. Fra oss. Men Støres regjering virker ikke å ha dårlig tid. For mens Norge er det rikeste landet i Norden, så er vi samtidig det nordiske landet som gir minst penger av vår BNP til Ukraina. I går så møtte regjeringen med partiene på Stortinget og fortalte at de skulle øke Nansen-programmet med 5 milliarder helt på slutten av året, og øke rammen for hele programmet fram til 2030. Venstre sier selvsagt ja til enhver økning i støtten til Ukraina, men jeg må si at jeg likevel er skuffet. For Ukraina trenger betydelig mer penger og våpen, og de trenger det nå. Lovnader fra Støre om mer støtte langt fram i tid, det hjelper lite hvis Putin har tatt over Ukraina i mellomtida. Og vårt mål må jo selvsagt være at denne krigen tar slutt lenge før 2030, og at Norge bidrar med den støtten som vi kan. Dette forslaget fra regjeringen betyr at vi fortsatt gir mye mindre enn et naboland som Danmark. Og Venstre, vi har i lang tid etterlyst lederskap fra Støre og fra regjeringen i dette spørsmålet. For det å bidra med betydelig mindre enn det vi har mulighet til, det er ikke å ta en lederrolle. Tvert imot. Og derfor så har mitt budskap til Jonas Gahr Støre i 2,5 år vært. Norge må gi enda mer. Nansen-programmet må utvides kraftig. Og Norge må ta en ledende rolle internasjonalt for å sørge for at donasjonene til det ukrainske forsvaret økes betydelig. Norge må hjelpe Ukraina inn i NATO. Det vil gi Ukraina en helt annen kraft, både reelt og mentalt. Og så må vi tette hull i sanksjonene mot Russland. Vi må reagere mot land som hjelper Russland. Og de grepene som vi har bedt Støre og Norge om å ta, de er både krevende og kostbare. Men de er nødvendige. Fordi støtten til Ukraina vil uansett kostnad være langt billigere enn alternativet. Et Ukraina underlagt Russland vil ikke bare være en tragedie for det ukrainske folk. Det vil også undergrave de verdiene som har sikret vår frihet, vår sikkerhet og velstand siden 1945. Og det vil innebære en varig trussel mot europeisk sikkerhet. Ukrainas krig er fortsatt vår krig. Og det er vår forpliktelse å hjelpe alt vi kan til å sikre at demokrati vinner over diktaturet. Kjære Venstre, det er usikre tider, og håpet kan til tider virke langt unna. Det er nå snart 1 år siden terrorangrepet i Israel. Og i nesten 1 år har vi vært vitne til en grusom brutalitet i Gaza. Nå koker det mellom Hezbollah og Israel, og det er en reell fare for at det bryter ut storkrig i Midtøsten. Og det kan være vanskelig å ha tro på framtiden. Men husk, Europa lå i ruiner etter 2. verdenskrig. Hovedsteder som en gang hadde vært pulserende senter for kultur og handel, lå i grus. Sult og arbeidsløshet plaget hele kontinentet. Og det var i denne mørke tida, da håpet virka fjernt, at arbeidet startet med å gjenreise Europa fra asken. Jean Monnet og Robert Schuman. To menn som hadde en krystallklar tro på et samlet Europa. Samlet gjennom økonomiske bånd, men med felles interesse av fred og stabilitet. For å bygge opp igjen, og for å starte historien på nytt. Det startet som det europeiske kull- og stålfellesskapet, som ble undertegnet av flere europeiske land. Og så ble det sakte, men sikkert utvidet til andre områder. Og omsider så var EU født. I dag så dekker det europeiske samarbeidet de fleste politiske områder. Alt fra utdanning, kultur, helse, justis og utenriks og forsvar. Og i 2024 så er det et sterkere og mer forent Europa enn på veldig lang tid.
århundrer med krig, erstattet av handel og samarbeid. Det er det verdt å glede seg over. I år så markerer vi 30 år som et slags B-medlem i EU gjennom EØS-avtalen. Vi er blant de landene som er mest integrert i Europa, i EU. Det eneste forskjellen er at vi overlater til de andre europæerne å bestemme den politikken som påvirker oss. Og for oss så betyr det her at det er en viktig sak for oss at Norge går fra å stå på utsida til å være på innsida. For å være med på de beslutningene som angår oss alle sammen. Og derfor så er jeg rimelig oppgitt over at vi har en statsminister som sier at dette er et tema vi ikke skal diskutere. Ikke bare i år, men de neste 5 årene. Så det betyr at uansett hva som skjer i verden, uansett hva som skjer i Europa, så er dette et tema som vi ikke skal snakke om. Og det er ikke for at Støre ikke er for et EU-medlemskap. Men det er fordi han frykter at debatten i seg selv vil skape splid og polarisering. At det norske folk ikke kan håndtere en ordentlig debatt. Men sannheten er vel egentlig at det er hans regjering som ikke tåler en sånn debatt. Og jeg mener at en statsminister, han skal lede folket. Spesielt gjennom det som er vanskelig. Og jeg tror at det norske folk både trenger og takler en EU-debatt. Og så er det vårt ansvar da, som politiske ledere å sørge for at den debatten blir god og opplysende. Som Jens Stoltenberg sa, politikere skal lytte, men de skal også stå for noe. Og det er det som er lederskap. Nå er det jo mange her som har vært med lenge, og så er det mange som er ny. Jeg vet ikke om dere nå har begynt å gjensynne tegnene på når det er valgkamp og ikke. Vel, ett tydelig tegn. Det er for eksempel når politikere som ikke kjenner Grønland i Oslo, og som knapt har vært der før, tar med seg VG dit på slep som en slags sånn politisk safari. Og da skal man plutselig knekke gjengene, som man kaller det. Man skal fortelle om hvor fælt det er på Grønland. Og man skal lansere forslag kanskje fra Venstre og kalle dem sine egne, selv om man nettopp har stemt dem ned på Stortinget. Og så går mediebildet videre, og disse safari-politikerne, de finner andre saker å kaste seg på, og så glemmer man Oslo fram til neste valgkamp. Selv så bor jeg en 5 minutters sykkeltur fra Grønland Torg, og jeg sykler forbi omtrent hver dag på vei til og fra jobb. Og alle vi som bor i Oslo, og sikkert mange andre også, vet at dette er en bydel som har sine utfordringer, også når det gjelder kriminalitet. Men vi vet også at det er mange som lever gode liv der. Og problemet til Grønland er ikke først og fremst at det er mange med innvandrerbakgrunn som bor der, men at det er et område som er omringet av rusinstitusjoner og med mange kommunale boliger. Og det problemet det løses ikke av et kappløp om å sette ned kriminelle avvalder eller andre mer eller mindre populistiske forslag som vi vet at ikke virker. Samtidig så er det jo ingen tvil om at en god integreringspolitikk er forebyggende mot kriminalitet. Og dette er noe av det Abid har adressert i sin nye bok. Han startet en viktig debatt om integrering, og så ble han kritisert av folk i Arbeiderpartiet som påså at Abid av alle bidro til å skape høyere ekstremisme. Det synes jeg er utrolig drøyt. For det Abid først og fremst har gjort, det er å si at god integreringspolitikk, det er å være tydelig på hvilke felles verdier vi skal ha. At vi ikke godtar at hardt tilkjempet friheter, som likestilling, homofiles rettigheter, eller retten til å tro på det du vil, blir utfordret. Og så er det også god integreringspolitikk å tørre å ta tak i de utfordringene som følger av innvandring, og ha politisk vilje til å gjøre noe med dem. Og det har Abid gjort på en veldig god måte, og det synes jeg at han skal få honnør for. Opplevelse er jo også at en del av det Abid tar opp her, er ting som Venstre alltid har ment. Men jeg tror vi skal være ærlige på at vi kanskje ikke alltid har vært like flinke til å snakke om det.
Vi står for en human og rettferdig asylpolitikk. Noen vil til og med kalle den streng. Men i en verden med stadig flere mennesker på flukt, så kan ikke Norge unnlate å ta vår del av ansvaret. Som når tusenvis av ukrainere flykter fra landet sitt. Men vi tolererer ikke intoleranse. Ikke fra muslimske miljøer, heller ikke fra kristne miljøer. Ikke fra ytre høyre, og ikke fra ytre venstre. Og det å være liberal, det er å stå opp for liberale rettigheter, og det kommer Venstre alltid til å gjøre. Kjære landskonferanse. Vi vet at Senterpartiet ikke bryr seg så veldig mye om kunnskap i justis- og ruspolitikken. Og nå har de til og med foreslått å programfeste at grunnen til økt narkotikabruk i Norge, det fordi Venstre og den borgerlige regjeringen foreslo en rusreform. Tenk litt på det. Fordi vi foreslo at straff skal erstattes av hjelp, og at politiets ressurser skal settes inn på å ta bakmenn og organisert kriminalitet. Så hva bygger Vedum og Senterpartiet denne påstanden på? Er det forskning? Nei. Er det noen politikk eller noen lover som har blitt endret? Nei. Er utviklingen annerledes i Norge enn i andre land? Nei. Så de sier det fordi det er valgkamp. Men en ting er at Vedum driver valgkamp på det tullet her. Det som er enda verre, at det her er faktisk grunnlaget for politikken som Norges finansminister og justisminister lanserer. Enda mer av det som ikke virker. Mer straff. Mer forbud, mer rassia og mindre hjelp. Den politikken som har vært feilslått i årtier. En politikk som fører til økt kriminalitet, økt rusbruk og flere overdosedødsfall. Men denne politikken fungerer, sier Senterpartiet. En politikk som Thorvald Stoltenberg via mye av sitt politiske engasjement på å endre, fordi han med egne øyne hadde sett konsekvensene av den. Et engasjement som mange i Arbeiderpartiet delt, men som under Støres ledelse har smuldret bort. Arbeiderpartiet og Senterpartiet har nå blitt siamesiske tvillinger i ruspolitikken, både i retorikk og i politikk. Og i over 1000 dager så har Støre og Arbeiderpartiet hatt ansvar for Norges ruspolitikk. Og på den tida her så har omtrent like mange mennesker mistet livet i overdose. Dagens regjering har vært en katastrofe for dem med de største rusproblemene. Derfor så trenger vi en ny regjering og en etterlengta rusreform. Kjære landskonferanse. Vi vet at kriminalitet og rus ofte henger sammen med fattigdom. Barn og unge som vokser opp i familier med lav inntekt har større risiko for å droppe ut av skolen eller å begå kriminalitet enn familier som har høyere inntekt. Og derfor så har vi som mål for neste stortingsperiode om å halvere antall barn og unge som vokser opp i fattige familier. Men da trenger vi en politikk som prioriterer klarere og tydeligere. Vi må bort fra tankegangen om at bare det blir færre rike, så blir det automatisk færre fattige. Det som hjelper, det er en målrettet politikk og vilje til prioritering. Og vi vet hva som er det mest effektive tiltaket mot barnefattigdom. Det er foreslått av regjeringens egen ekspertgruppe om barn i fattige familier. Det er å kraftig øke og så skattlegge barnetrygda. Men hører regjeringen på fagfolk? Nei. Ekspertrapporter, det er ikke noe som denne regjeringen bryr seg så veldig mye om. Men Venstre, vi forholder oss til kunnskap. Øk og skattlegging av barnetrygda, det gir reell omfordeling. Og det er politikk som virker. Og det er penger som gjør det mulig å kjøpe litt sunnere mat, delta på en fritidsaktivitet eller betale en økt husleie. Venstre har løsninger. Men skal løsninger realiseres, folkens, da må vi inn i regjeringskontorene. Vi vet også at en god skole det er den beste forebyggingen mot utenforskap, mot kriminalitet og fattigdom. Og en god skole, den skapes av den gode læreren. Og da må de beste og mest motiverte folka ha lyst til å bli lærere.
Og så må de beste lærerne bli værende i skolen. Men hva egentlig ståa nå? Jo, søkertallene til lærerutdanninga, de stuper. Og det for mange som slutter på lærerutdanninga uten at de har fullført. Og for mange lærere forsvinner helt ut av skolen. Hva regjeringas svar på det her? Jo, det å senke kravene for hvem det som kan bli lærer. Og resultatet av det, det ser vi den høsten her. Ganske mange studenter som ikke kommer inn noe annet sted, de havner på lærerstudiet. Fordi det lave søkertall, og dermed lave eller ingen krav til opptak. Jeg mener helt oppriktig at alle elever fortjener og trenger en faglig sterk og en motivert lærer i klasserommet. En som brenner for yrket sitt, ikke en som havner der i mangel på andre alternativ. Det bare i bakventland at man blir en bedre mattelærer av å slite med matte selv. Det bare i Senterpartiets bakventland at sånt går an. 30 000 elever var bort fra grunnskolen i lengre perioder i fjor. 15 000 unge trenger hjelp av det som heter for oppfølgingstjenesten for å komme seg tilbake i videregående opplæring. Og 70 000 unge under 30 år utenfor jobb eller utdanning. Hør på disse tallene, folkens. De alt for høy. Og jeg har lyst til å si til kunnskapsminister Kari Nessa Nordtun. Den største utfordringen i norsk skole ikke mobiltelefon. Vi kan gjerne ha reguleringer på mobilbruk eller skjermbruk i skoletida, men vi får ikke lov å tro at det fikser alle problemene. Jeg vet ikke, det noen av dere som har sett på Norges dummeste? Ja. Altså der ser vi jo at tilsynelatende oppegående folk, la oss kalle hen for Sveinung da, har gått ut av skolen uten å lære seg å stave ord som satellitt, eller greie å resonere seg fram til det enkle faktum at det mest tomat i tomatketchup. Ja. Jeg skal si at alt det andre han greide å svare på, det vet ikke om jeg greide, men... Men uansett, vi trenger en ny kurs for skolen. En ny kurs... En ny kurs der det å være lærer har status og autoritet. Der vi stiller tydelige krav til hvem som kan bli lærer, hvem som kan undervise i norske klasserom, men der vi også gir tilbake i form av mer respekt, mer tillit og bedre muligheter. Og vi trenger, kort sagt, en ny regjering med ny politikk for skolen som setter elevens læring i sentrum. Jeg innser nå at det ble veldig positivt om Abid og veldig negativt om Sveinung, men jeg får ta det igjen en annen gang. Veldig mye av den politiske debatten de siste årene har handlet om lommeboka vår. Og regjeringen som Jonas Gahr Støre leder, de lovde oss rentenedgang. Jonas Gahr Støre har sagt det flere ganger, blant annet på partilederdebatten i Arendal i fjor. Er det noen som har sett noe til den rentenedgangen? Nei, ikke har den bare latt vente på seg. Rentene har faktisk økt 3 ganger det siste året. Under denne regjeringen så har vi faktisk fått et særnorsk høyt rentenivå. Og det hjelper faktisk ganske lite med en sånn 300-400 kroner i skattelette når renteregningen har økt med mellom 10 og 20.000 det siste året, eller det mange dobbelte om du en av dem som bor på et sted med høye boligpriser og svære boliglån. Så selv med et godt lønnsoppgjør, så sitter vanlige folk igjen med mindre etter at regningene er betalt nå, enn det de gjorde for et år siden. Derfor så er det viktig at vi fører en politikk som bidrar til at renta kan settes ned til et nivå som på linje med våre naboland. Da trenger vi både en ny næringspolitikk, en ny skattepolitikk og en mindre ekspansiv offentlig pengebruk. Vi har vist at det mulig. Gjennom våre alternative statsbudsjett, som Sveinung har gjort en veldig, veldig god jobb med, forresten. Så har vi vist at det mulig å prioritere mer til klimatiltak, mer til skole, mer til småbedrifter og gründere, større fattigdomssatsing, lavere skatt, mer til forsvar og Ukraina,
og samtidig mindre bruk av oljepenger. Mer ansvarlighet. Det er mulig, og det er solidarisk. Men det krever politikere som er villige til å prioritere, og som ikke bruker store penger på reverseringer og symboler. Vet dere et annet tegn på at det valgkamp? Det at ingen tør å snakke om det som vanskelig, selv om det viktig. For 3 uker siden så kom det nye tall som viser at vi på helt feil vei. Vi har det høyeste sykefraværet på 15 år. Og det ingen saklig åpenbar grunn til at norske arbeidstakere dobbelt så syke som svenske. Det ingen saklig grunn til at ansatte i den norske delen av Bring dobbelt så syke som sine svenske kollegaer når de gjør nøyaktig de samme arbeidsoppgavene. Og det 2 hovedproblemer med høyt sykefravær. Det ene og det klart viktigste, det at det vanskeligere å komme tilbake i jobb jo lenger du bort fra jobb. Og dette handler ikke om å jage syke mennesker tilbake, men selv NAV helt tydelig på at den beste medisinen for mange av dem som sykemeldt, det å fortsatt bidra med det de kan på arbeidsplassen. Og så det andre hovedproblemet, det at et økt sykefravær, det koster. Bare under denne regjeringen så har kostnadene over statsbudsjettet til sykelønn økt med over 13 milliarder kroner. 13 milliarder, det mye penger. Og det penger som vi kunne og burde brukt på å få flere i jobb, på å kraftig redusere sykehus- og behandlingskøer og skape et reelt inkluderende arbeidsliv. Og det å redusere sykefraværet, det betyr rett og slett så mye både for den enkelte og for fellesskapet, at vi nødt til å snu alle steiner. Og derfor så må vi også kun diskutere sykelønnsordninger. Jeg mener det politisk feighet å ikke gjøre det. Og ja, jeg snakker om de såkalte styringspartiene, Arbeiderpartiet og Høyre. Spesielt med tanke på at et eget regjeringsoppnevnt utvalg har foreslått en god, ny modell, der det blir endringer både for arbeidsgiver, for arbeidstaker og for staten. Der det blir mer fleksibilitet. Der det blir mulig å være sykemeldt lenger med gradert sykemelding. Det blir litt mindre kompensasjon etter 6 måneder sykefravær, men samtidig mer lønnsomt for arbeidsgiver å få sykemeldte ansatte raskere tilbake i jobb. Det en modell som Venstre støtter. Når dagens politikk virker mot sin hensikt, så må vi tørre å gjøre endringer. Så vil dere vite 3. tegn på at det valgkamp da? Ja. Det når Arbeiderpartiet kommer med et nytt skatteløfte. Det de lover den gangen her, det at skattenivået skal ligge fast i neste stortingsperiode. Både for næringsliv og husholdninger. For det første synes ikke jeg det veldig ambisiøst. Og for det andre så tviler jeg egentlig på at de greier å holde det også. Vet dere hva Arbeiderpartiet lovt velgerne før forrige stortingsvalg? Da stod det at Arbeiderpartiet vil føre en forutsigbar og ansvarlig skattepolitikk overfor næringslivet. Forutsigbar og ansvarlig. Har noen av dere møtt en eneste bedrift som synes at regjeringen har vært det? Støre og Vedum har ført en totalt uforutsigbar skattepolitikk for næringslivet med SV som heia-gjeng. De har innført en ekstra arbeidsgiveravgift uten noen som helst form for utredning eller konsekvensanalyse, og det har tappet norsk næringsliv for over 20 milliarder kroner. De har foreslått en exit-skatt som har medført en bråstopp i nye investeringer og etablering av nye bedrifter, uten at den løser ett eneste problem. Endringene de har gjort i formueskatten har ført til at mange gründere og bedriftseiere betaler dobbelt så mye nå som det de gjorde da vi styrte. Regjeringen skal ha for at de konsekvent. De har virkelig vært konsekvent i at alle deres skatteskjerpelser målrettet direkte mot det som vi trenger mer av. Norske arbeidsplasser, norske bedrifter og norske investorer. Og Arbeiderpartiet de kan love helt til de blir mørkerød i fjeset. Men vi ser at SV får stadig nye gjennomslag for å øke skattene for næringslivet og for norske gründere. Og om Arbeiderpartiet skal ha noe håp om å styre landet etter neste år, så tyder alt på at de blir avhengig av Rødt for å få flertall. Tror dere Rødt går med på skattefrys? Partiet som skattlegger alt de kommer over, vel unntatt Mimir Kristianssons bøker da. En ny regjering med et sterkt Venstre skal føre en annen skattepolitikk.
Og vi vil skattlegge mindre det vi vil ha mer av, ikke motsatt. Og derfor så støtter jeg også programkomiteens forslag om å avvikle formueskatt på arbeidende kapital. Og det fordi det nettopp en skatt som målrettet mot norske investorer og norske bedriftseiere, som utenlandske investorer og bedriftseiere slipper å betale. Det heller ikke en skatt som bare de superrike milliardærene betaler, sånn som det høres ut noen gang i retorikken fra regjeringen og venstresiden. Store deler av inntektene fra formueskatt på arbeidende kapital det betales av bedriftseiere med relativt små formuesverdier. Altså små og mellomstore bedrifter. I alle deler av Norge, og jeg har besøkt ganske mange av dem, som Hagen AS i Stryn, Lærdal Medical i Stavanger, eller Nordland Betong i Bodø, for å nevne noen av dem er møtt i høst, og som tar opp det her som første sak når de møter oss. Vi trenger regjering som gir disse bedriftene og hele det norske næringslivet forutsigbarhet i en stadig mer uforutsigbar verden. Vi trenger en regjering som heier på dem som vil skape og eie norske arbeidsplasser. Vi trenger en regjering som ser at disse folkene, dem med på å ta Norge framover. Hvert år settes det stadig nye varmerekorder. Klimaendringene her, og vi ser det hver dag. Brasil og andre søramerikanske land de herjes nå av store branner som følge av tørke. I flere land i Sentraleuropa ligger hele byer under vann som følge av ekstremvær. Og her det også stadig oftere farevarsler om styrtregn og flom. Jobben vår nå å bremse utslippene så mye at de skadelige effektene blir minst mulig. Vi må gjøre mer av alt som virker samtidig. For et par uker siden så slo forskere fast det som vi har visst lenge. Venstre har den beste og mest realistiske klimapolitikken. Vår politikk, ja, det synes jeg fortjener en applaus. Vår politikk vil føre til størst nedgang i norske klimagassutslipp. Mer enn MDGs, mer enn SVs. Så vi har en politikk som virker. Men så må vi få makt da, for å kunne gjennomføre politikken vår i praksis. Vi må snu utviklingen, og vi må få ned utslippene. Regjeringens svar det utsettelse av alle planer og konkrete tiltak. Plan for klimamål 2030, utsatt. Plan for klimamål 2050, utsatt. Nullutslippskrav fra skip i verdensarvfjordene våre, utsatt. Og så har de et sånt løpende seminar om EUs fornybardirektiv, der Senterpartiet imot fordi de lovet det i en valgkamp en gang, eller noe sånt. Mens norsk næringsliv trygler dem om å få lov til å innføre det. Og mens regjeringen krangler med seg selv, så øker utslippsgapet, og investeringene i ny fornybar energi i beste fall satt på vent. Men heldigvis, folkens, det skjer veldig mye bra på tross av regjeringens handlingslammelse. For vi har et næringsliv som spiller på lag, og som virkelig ønsker seg en grønn omstilling. Vi har stadig nye og mer innovative initiativ for å sikre mer gjenbruk og mer sirkulær økonomi. Og 94,3% av alle nye personbiler som ble solgt i august var nullutslippsbiler. Og det jo fordi at vi på dette området fortsatt fører Venstres politikk som virker. Og vi vet at det skjer ting når Venstre styrer klimapolitikken, både i regjering og i kommuner. Sveinung, dere kjenner han kanskje best fra Norges dummeste, men han er også ganske kjent som Venstres tidligere klimaminister. Og det var Sveinung som la fram en konkret, forpliktende og gjennomførbar klimaplan. Til store protester fra blant annet Senterpartiet. Og så var det Ola. Hvor du hen, Ola? Så han her. Der Ola. Da han, ja. Da han var Venstres klimaminister, så inngikk han klimaavtale med EU om forpliktende klimakutt. Til enda større protester fra Senterpartiet. Og det var så Ola som sørget for at den foreløpig eneste flytende havvindparken i Norge, Hywind Tampen, ble realisert. Ja, bra. Og så var det Iselin. Iselin også her. Ja, helt bak her.
Da hun var næringsminister, så etablerte hun Grønn plattform for å støtte og utvikle store, ambisiøse og miljøvennlige løsninger i næringslivet. Og som regjeringen nå vil avslutte, selv om den ifølge dem selv er et sentralt virkemiddel for å nå regjeringens mål om et grønt industriløft. Og så var det Trine og Terje som fikk på plass klimasatsordninger som bidrar til klimakutt i kommunene, og som mange av dere helt sikkert bruker. Og på samme måte så er det Marit. Marit, hvor er du hen? Ja, der bak. Venstres byråd for miljø og samferdsel, som sørger for at Oslos innbyggere for første gang på 16 år får billigere månedskort på buss, båt, trikk og T-bane. Og så er det mange av oss som vet at sist det skjedde, så var det også på grunn av Venstre. Da var det Ola som ordnet det. Så det er mange partier som har lovet mye, men det er ingen av dem som har levert. Og det er når Venstre med Erling, Lucy og Trond, jeg håper at noen av dere også er her, når de styrer Trondheim at denne byen skal gjøres sirkulær og klimaneutral. Eller når Elisabeth og Venstre vant valget i Oppdal, en av Norges største hyttekommuner, på å redusere hytteutbyggingen, fordi vi må ta mer vare på naturen. Så folkens, det blir bedre klima- og miljøpolitikk når Venstre bestemmer. Heldigvis så framstår Høyre som tydelig og troverdig i klimapolitikken. Både når det gjelder å bruke skattesystemet, og når det gjelder å omstille Norge i en mye grønnere retning. Jeg tror de har hatt litt godt av å bli inspirert av Venstre i regjeringssamarbeid. Men det virker som at partiet har fått et slags sånn kollektivt drypp når det gjelder oljeboring utenfor Lofoten. Så bare la meg være krystallklar. Det er ikke, og det kommer aldri til å være aktuelt, å åpne de mest sårbare områdene våre for olje og gass. Punktum! Jeg går ofte tur forbi både Jordal Amfi og Valle Hovin i Oslo. Og det som slår meg da er at her ble det arrangert vinter-OL i 1952. Knappe 7 år etter at Norge var utarmet etter en lang krig. Og vi var ikke et spesielt rikt land den gangen, for å si det forsiktig. Men vi bestemte oss for at dette, det skal vi klare. Vi tok et modig valg. Slik politiske ledere samlet Europa etter 2. verdenskrig. Folkens, vi har noen store utfordringer som vi må ta tak i. Vi er en rik nasjon, men vi er fattig på politisk lederskap. En fersk undersøkelse den viser at over halvparten av unge nordmenn mellom 15 og 24 år føler på mer håpløshet for fremtiden. Og det må vi ta på alvor. Og derfor så går Venstre til valg på at fremtiden skal bli lysere enn fortiden, og på at bedre alltid er mulig. Og det kan hende at noen synes det høres ut som floskler. Men jeg mener at det faktisk er en politisk oppgave å skape håp, og skape optimisme. Og skal vi få snudd fremtidspessimismen til de unge, til et håp for fremtiden, så må vi ha en ny regjering som løser folks faktiske problemer. Da må vi lette de økonomiske byrdene som mange unge føler på. Vi må gjøre det lettere for folk å komme seg inn på boligmarkedet. Vi må føre en politikk som gir lavere rente og lavere matvarepriser. Og så må vi samarbeide mer med andre land for å løse store globale utfordringer. Fremtiden tilhører de unge, og dem skal vite at det er håp som har ført til politisk forandring. Kjære Venstre-venner, nå er det under 1 år til valget. Og nå har vi en jobb å gjøre. Sammen. Og vi skal vinne et valg. Vi skal gi landet en ny regjering som tar Norge fremover. For å nå klimamålene våre, og for å redde kloden. For å heie på dem som skaper fremtidens arbeidsplasser. For at færre barn skal vokse opp i fattigdom. For at flere fullfører skolen.
for å gjennomføre rusreformen, for å ta Norge inn i EU, og for at Norge skal gå i front for Ukraina. For at morgendagen blir lysere enn gårsdagen, og for en bedre framtid. Tusen takk for oppmerksomheten. It's Mr. Worldwide with the one and only Dolly Parton. Well, hey. And this is